Take me away from home. Show me all the places I've never known. And we'll chase the night. Race all of these broken dreams in flight. Hei, folkens! I dag er det lørdag den 2. juli. I dag så har jeg tenkt å vise dere hva jeg gjør i løpet av en dag. Liksom en dag i livet mitt. Og i dag er det en litt spesiell dag fordi jeg skal ha mitt første cheat meal på dieten. Vi er pålagt 3 cheat meals, eller hva skal jeg si. Før konkurransen, det er for at kroppen ikke skal bli så vant det kaloriinntaket vi har og sånn, så derfor skal vi booste forbrenninga med å spise litt ekstra kalorier da. Altså i dag så skal jeg jo spise den vanlige maten min, det som står på planen. Og i kveld så har jeg tenkt å lage søtpotetpizza til mamma, pappa og kjæresten. Så jeg har tenkt å lage 2 langpanner, så jeg skal vise dere hvordan jeg gjør det. Jeg har ikke lyst på noe sånn skikkelig usunt nå. Jeg har ikke lyst på en restaurantpizza eller burger eller noe fett nå. Jeg har bare lyst på ekstra mat, eller hva skal jeg si. Jeg skal bruke de kaloriene jeg har fått på noe smart nå, ikke kaste dem bort på smågodt liksom. For mine tanker rundt det her cheat meal er litt sånn variabelt, for det er så rart. Inni meg så hadde jeg bestemt meg for å ikke spise noe annet enn det som står på planen før etter konkurransen. Så det er så rart å plutselig få tilgang til noe annet da. Så det cheatmealet vårt kan sammenlignes med en halv grandiosa. Første gangen jeg hørte at jeg fikk innviglet det da, så tenkte jeg at jeg ville bruke dem kaloriene smart, siden ja, som jeg sa, jeg ikke har lyst på noe dritt. Valget falt da på søtpotetpizza, fordi det var en veldig stor favoritt før jeg startet på diet. Og den skal jeg lage da av søtpotet og havremjøl. Og egghvita og sånn, så den er jo ikke så usunn, det er bare ekstra kalorier. Så skal jeg toppe den med grønnsaker som løk og mais, paprika, ananas og så litt ost. Og jeg har suttet hele uka her og strevd med å finne ut hva jeg skal spise. Og suttet på MyFitnessPal og regnet ut og diverse. Ved siden av søtpotetpizzaen har jeg tenkt å lage vanlig salat, grønnsalat, agurk, paprika, tomat. Og så skal jeg lage en dressing av magikesam, kanskje blandet med litt creme fraiche og hvitløk og diverse krydder. Så det blir godt. Og jeg gleder meg kjempemasse! Så jeg vil ha en liten oversikt i hva jeg får i meg, så jeg ikke kunne på med hele dagsbehovet mitt, liksom. I tillegg til søtpotetpizzaen jeg skal spise i kveld, så har jeg flyttet havregrynsgrøten min, eller det måltid da. Jeg skal spise det, jeg har ikke spist frokost enda. Jeg er på lager det nå. Så første måltid mitt blir veggisburgere med cloud bread. For det har blitt ny favoritt hos meg. Så skal jeg en liten tur på butikken. Fordi før jeg drar å trene, jeg skal ha tung overkroppsøkt i dag. Så før jeg drar å trene, så skal jeg spise havregrøt med ca. 50-70 gram banan. Og en spiseskje med peanøttesmør. Peanøttesmør er seriøst livet mitt. Jeg har ikke noe søtt å spise peanøttesmør ut av glasset før jeg starter på det. Jeg elsker peanøttesmør. Så jeg skal ta 15-20 gram med det, jeg skal se etterpå på kalorigrad og hvor mye 15 gram faktisk er med det. Så da får dere se den nydelige havregrøten jeg skal lage etterpå. Jeg håper de carbs fra havregryna og selve peanøttsmøren gir meg boost, så jeg får en kanon bra treningsøkt i dag. Fordi i går hadde jeg null energi, så jeg tror egentlig jeg trenger det her shit måltidet. For å få i gang forbrenningen min igjen, og for å motivere meg til å stå opp og videre. Ser frem til det her. Jeg fikk ikke se så mye av preppingen, men får se hva jeg skal spise.
Her er det jeg har spist de siste dagene nå. Jeg har laget vegetarburgere som består av kikerter, sopp, paprika, litt cottage cheese, mandler og eggehvita. Burde nok kanskje brukt havregryn, men dem sparer fordi havregryn er heldig på diet. I tillegg siste dagene har jeg laget cloud bread. Det er brød som består av 50 gram cottage cheese, ett egg og tre eggehvita, litt salt og en teskje bakpulver. Det er litt gøy, de er ikke laget av mjøl, men det ligner faktisk på brød. De lager du ved at du skiller plommen fra eggehviten, og så blander du plommen og cottage cheesen sammen med stavmikser. Så stivpisker du eggehvita og vender det forsiktig inn i røra, og så tar du opp i salt og bakpulver og sånn. Så steks den på 150 grader i 20 minutter. Og de her er kjempegode med sukker på. Sånn fake sukker da. Så da må man jo nesten prøvesmake dagens bakst da. Oi. Kjempegod med sukker. Dette er da første jeg skal spise i dag. To burgere med litt salat og agurk og et cloud bread. Da har jeg fått på meg treningsklær, og jeg skal lage havregrøt med banan og peanøttesmør. Fortsatt mest etter frokosten, men jeg må bare spise en havregrøt nå. Ok, jeg smaker på peanøttesmør første gang siden dietstart. Ok, nå skal jeg ha det her på havregrøten, som allerede ser. Se på det her. Så nå skal jeg bare nyte det her. Så skal jeg kickass overkroppsøkt etterpå. Jeg gleder meg. Da har jeg kommet meg til rette i stolen med pledd og havregrøt. Og nå bare lade opp med det her og koste meg med Big Bang. Banan i havregrøten med sjokoladesausen her oppe var delicious. No stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me a shooting star. Let them know you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show them who's in charge. Call me a shooting star. Even get to rose.
I'm moving too far. Got more than a couple of people going mad, I swear they're rooting hard. Tell them I'd be big in a game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get a glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't shining like it's neon. Rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. Jeg er tilbake fra trening. Har startet å spise riskake. Ja. Viktig å få i seg raske carbs etter man har trent. Hadde en kjempebra økt. Altså, fysikk og tøyt på skuldrene. Det må være havregryn jeg spiste i sted. Det var smakte nydelig. Men egentlig så tenkte jeg skulle posere. Posere med venninna mi, fordi hun ville det, men klokka er 4:15, og jeg må spise mat. Skal jeg rekke å orke å spise alt jeg skal gjøre i dag? Derfor nå riskaka med sjokoladeprotein på deg. Da skal vi på butikken og handle inn til søtt potet pizza i kveld. This is the outfit. Da er alt klar for å pimpes. Her er søtt potetbunnen. Og her er det jeg skal ha på. Nå sitter jeg ute på verandaen. Har spist søtt potetpizza. Og det var så godt. Det var så godt å føle seg normal. Og bare sitte og spise det samme som foreldrene mine og kjæresten min gjør. Og jeg er så mett nå. Og i morgen er det søndag og hviledag, og jeg har teamsnappen. Så forhåpentligvis, så det er energinivå jeg har i dag, eller har hatt i dag. Jeg håper det varer kjempelenge. Nå er jeg supermotivert til å spise akkurat det jeg skal igjen med maten min. Og jeg tror dette måltidet jeg gjorde skikkelig godt. Og det er ikke det verste jeg kunne spise. Jeg spiste masse salat, og dressingen er laget.
Den lagde jeg av magerkesam og hvitløk og salt og pepper. Og magerkesam er jo det jeg skal spise, så tror jeg tok et lurt valg. Og angrer ikke helt at det var kjempegodt. Men nå skal jeg ligge og slappe av, se på serie, redigere ferdig videoen her. For den vil jeg ha ut til i morgen, så dere får se hvordan jeg hadde hatt i dag. Håper dere har kost dere like mye i dag som jeg har gjort. Håper dere skjønner det at det er viktig å ha en sunt og balansert livsstil, for da får man masse energi, og at man ser noe, selv om man går på konkurransighet, at det er lov til å kose seg, og at det er faktisk masse god mat på det. Tusen takk for meg, og jeg setter utrolig pris på at dere abonnerer på kanalen min, så dere får med dere når jeg legger ut nye videoer. Og at dere kanskje kommer med forslag til videoer jeg kan lage. Og at dere kanskje synes det var gøy at jeg hadde en sånn video som jeg hadde i dag, med at dere ser hva jeg gjør i løpet av en dag. Så, tusen takk!